Hallo, så dette her er kun en sånn kort infovideo, for på lørdag den 16. april så skal jeg og mange andre youtubere ha et meetup i Oslo, og de som kommer er blant annet da meg, Tina Mandelia, Kristine Bremnes, Erin Bakke, Hanne Martine, Nelly, Sofie Laksa, Lena Redmo, Anna Birgis, og mange flere. Det kommer også en del, eller veldig mange gutte-youtubere også, så det her blir sikkert dritbra. Kjempekoselig for oss å møte masse seere, så det blir nok en del folk. Og hvor det er på Oslo S ved Tigeren, og det er klokka 1, altså 13.00, på lørdag den 16. april. Og det er samme dagen som Gullsnutten. Gullsnutten starter jo sånn på kvelden klokka 8, så da kan dere komme og møte oss på dagen i Oslo, og henge med oss, ta selfies, prate og så videre, og da kan dere og så kan dere gå hjem i sofaen deres og se på Gullsnutten etterpå. Så jeg håper at dere kommer. Jeg legger ved arrangement som vi lager ut på Facebook under i infoboksen. Og så håper jeg at vi ses der. Ha det bra!